Nancy. Hun er på jakt etter sin biologiske mor. Og jeg har tatt henne med til Asia for å se om vi kan finne henne der. This is someone's daughter, someone's son. Jeg heter altså Nancy Solberg, og jeg er 27 år. Og for et halvt år siden så fant jeg ut at jeg var adoptert. Jeg har alltid syntes jeg var litt annerledes enn familien min. De var med som typisk bønder, bodde i Kvinnesdal. Jeg oppvokst på gård, jeg har hatt kue, og foreldrene mine og alle har likt meg som tur i skog og mark og jakt. Men jeg har alltid vært dratt mot byen og mot musikken og dansen, og jeg føler meg litt mer urban. Så til slutt så reiste jeg inn til adopsjonsbyrået for å spørre om ikke de kunne fortelle meg det. Jeg holdt på mest et halvt år, og først i går så fikk jeg bilder av de tilsendt på mail av mor mi. Jeg er ikke Nancy Solberg. Kanskje jeg er Lise Pedersen for den saks skyld. Og nå hadde det vært veldig bra hvis noen tårer. Se ut som det hadde vondt. Kan du grine litt? Tenk på kattunga som blir påkjørt eller noe. Kom igjen. Tårer. Se mot sola. Så myser du. Og så bare hold øynene åpne. Nei, her funker ikke. Og så bare bøtter du innpå, vet du. Held innpå. Tårene renner. Sånn, ja. Kjempe. Herlig. Så, å, her har vi... Si noe bra nå. Jeg føler meg lurt. Og så, jeg tror vi må ha litt snørr også. Hvis du bare tar litt sånn på fingeren, så tar du på nasen, ja. Sånn, ja. Ja, og så renner det litt over alt, vet du. Herlig. Sånn. Se en gang til. Jeg føler meg svikt. Ja. Jeg føler meg lurt. For plutselig er jeg ikke den personen jeg har vært i 27 år. Nancy Solberg. Herlig. Masse snørr og tårer. Flotte greier. Dette blir bra TV-se. Sånn, ja. Bøtt innpå. Det er fantastisk, Nancy. Men herre heller seg massevis. Herlig. Do you know her? No, I don't know. You never seen her before? No. Can I ask if you have seen her before? Sorry. You haven't? No. You've never seen her before? No. Oh, okay. Then why do you walk away? Why do you run? I think it's 'cause you can't stand looking into their eyes. Ja, Nancy, hva er det du skal for noen ting nå? Jo, nå skal jeg inn denne døra. Og her inne så er det en gruppe for anonyme adopterte asiatere. Og jeg har ikke funnet mor mi enda. Jeg håpet at de kunne kanskje hjelpe meg. Kanskje jeg kunne få noen støtte der. Og jeg er veldig, veldig spent. 27 år gammel, og 5 måneder siden jeg fant ut at jeg var adoptert. Og jeg vet ikke hvor mine foreldre er. Ja, Nancy, hvordan var dere? Jeg kan ikke beskrive det. Det var helt fantastisk. Jeg føler jeg kan få svar på alt nå. Så har du funnet ut hvem mor de er? Nei. Men nå føler jeg endelig funnet familien min. Det er bare helt fantastisk. No matter how far you run, you can't run from yourself.